Jeg tenker det at en bildkunstner, en kunstner i det hele tatt, må forholde seg til to ting. Man må søke etter frihet, og man må søke etter glede. Hvis man ikke har de to tingene, så har man ingenting. Det er det som er det viktigste. Det oppdaget jeg nok så sent. Jeg ble opplært til at du må finne din egen stil. Men Rauschenberg, han sa at stil er ikke nødvendig. Du må være fri til å gjøre akkurat det som faller deg inn. Det er bare å følge en vei. Men veien må være åpen. Hvis du søker det sublime, så stenger du deg inne. Du må alltid være fri til å gjøre akkurat det som faller deg inn. Det å være bildkunstner, det er jo en prosess. Man må alltid gå videre. Og husk på at vi må være generøse. Vi må la andre drikke av samme kilde. Vi henter jo inspirasjon, eller vi henter lyst. Når man ser andres arbeider, du må ikke stenge deg inne. Du må prøve ut alt. Geometrien, som jeg benytter meg mye av, jeg kaller det matematikkens poesi. Man jobber fritt. Man jobber ikke som en arkitekt som skal bygge et hus som skal vare i 100 år, som skal være solid. Alt må være nøyaktig. Alle tingene må... Nei, vi er helt fri. Vi kan dikte, vi kan musisere, vi kan gjøre hva vi vil. Jeg arbeider uten tematikk. Tingene starter opp, jeg vet ikke hva det skal bli. Sveiser, og så vokser det ut av seg selv. Kanskje finner jeg noen deler som jeg har forkastet, så setter jeg de sammen. Av og til, når jeg laver installasjoner, tenker jeg stilleben, hvor alle delene skal fungere på best mulig måte. Finne sin rette plass i sammenhengen. Tingene skal finne sin rette plass der hvor deres potensiale kan utfolde seg på beste måte. Det at jeg er så opptatt av geometri, det kom jo av at faren min var ingeniør, arkitekt. Og jeg, som liten gutt, så var jeg med ham på kontoret hvor de sto og tegnet med store apparater og sånn. Jeg syntes det så flott ut. Og så fikk jeg noe som het Tekno. Så det var et sånn byggesett. Under krigen så var det et leketøy for barn. Man kunne skru og sette sammen ting. Ja, det var veldig morsomt. Og så spilte han piano, og jeg fikk sitte på fanget og følge med på notene, linjene. Og da tenkte jeg at disse linjene, de fortsetter utover. Da jeg begynte på Kunst- og Håndverksskolen, dette todimensjonale, jeg synes, det må finne en måte å få streken til å komme ut i rommet. Og så tenkte jeg, ja, kanskje et sveiseapparat hadde vært kjekt. Så da jeg hadde funnet det, da var jeg jo kjempelykkelig.